Øving 5, oppgave 4. I oppgave 4 så skulle vi finne sannsynligheten for at kursen til aksje A stiger i løpet av året. Og da må vi huske på det vi definerte oss i oppgaven, nemlig at XA det en stokastisk variabel som lik kursen, altså prisen for aksja, etter ett år. Og den var også oppgitt til å være normalfordelt, med en forventning på 100 kroner og en usikkerhet standardavvik på 16. Og når vi da skal finne sannsynligheten for om kursen stiger for aksje A, så betyr det at da vil XA, som kursen etter ett år, må da være større enn 80 kroner, der 80 kroner var det vi startet med opprinnelig. Og da ser vi da at den ulikheten her, som vi nå skal bruke normalfordelingen for å finne og tabelloppslag i formelsamlingen, den har feil vei med ulikheten i forhold til det som står i formelsamlingen. Og da må for å komme rett vei, altså for å få en mindre enn ulikhet, så tar vi en minus, sånn som vi gikk gjennom i teorien i forelesningen. Og da har vi ulikheten på rett vei, og da er neste steg å standardisere. Og standardisere, det vil jo si å gå fra x-verden til z-verden, og det gjør vi på denne måten. Igjen så gikk vi gjennom teorien i forelesningen, vi trekker fra my, forventninger, og deler på standardavviket sigma. Da kommer vi til z-verden. Og når vi da kommer til z-verden, så definerer vi oss den variabelen her som z. Og så, etter at vi har gjort det, så kan vi sette inn tall. Og myen, den var jo oppgitt til 100 for A, og den var 16 standardavviket for A. Setter vi det inn, og så får vi et negativt tall i Z-verden. Men det vet vi hvordan vi skal håndtere. Det blir igjen bare 1 minus det positive tallet, og da er det helt avgjørende å ha riktig parentes for å få fortegnet rett. Vi ser også da at eneren kansellerer. Det betyr at den eneren som stammer herifra, for at vi må gå fra den gale retningen til den riktige retningen, skal til å si, på ulikheten, det genererte en ener, altså den. I tillegg til det, så ser vi at den negative argumentet i Z-verden, den genererte en annen ener, og de to enerene kansellerer hverandre. Så vi står igjen bare med P av Z er mindre enn 1,25, altså Gauss-integrale som et tabelloppslag, og vi får 0,8944. Så det her betyr at sannsynligheten for at aksje A, kursen på aksje A etter ett år er større enn den startet med opprinnelig, 80 kroner, det er 89,44%.